Da er vi her på Arendalsuka. På onsdag nå 14. klokka 15 på Strand Café skal vi ha en veldig viktig diskusjon. Nærpolitireformen har fjernet politiet fra befolkningen. Hovedfokuset blir derfor, hva gjør vi med det? Til debatt så stiller både justisminister, leder av justiskomiteen, politidirektør, to ordførere og en polititjenestemann, Arne Guddal, som har valgt å slutte i politiet på grunn av manglende tro på nærpolitireformen. Den går også på Facebook. Så møt opp eller følg med på Facebook. En særs viktig debatt.